Hei, Hamlet her. Jeg har klart å spille inn to episoder av Titan Souls uten lyd fra spillet i det hele tatt. Fordelen at jeg sto bom fast på bossen. Det ingen fremgang i spillet. Det egentlig bare meg som gnåler i to episoder på 16 minutter hver om ting rundt bossen. Disse to episodene har jeg bestemt meg ikke inkludere, for det jo ikke noe lyd fra spillet i det hele tatt. Det bare meg som babler. Det mulig vi slenger det på som ekstra materiale på slutten av serien. Så episoden dere ferdig med å se nå egentlig mitt tredje forsøk på å gjennomføre det der. Greit, enjoy! Titan Souls, fantastisk! Det bare jeg som må drite meg litt ut. Det greit! Det greit! Det greit! Hallo! Velkommen tilbake til Hammelars, der vi driver og skriver Titan Souls. Det er nå tidlig på dagen, den samme dagen som du kommer til å se denne episoden, hvis du ser den sammen du kommer. Noe du selvfølgelig gjør. Du er en stor fan. Ja, stemmer. Akkurat sånn var det. Jeg trodde denne episoden var helt fiksferdig og bare å synkronisere lyd og justere litt lydnivå og legge. Da fikk jeg feil. Jeg kan ikke akkurat sitte og spille i nye episoder midt på natta, når det tynne rygger og her naboer. Så da får vi det her, som et kjapt kriseopptak. Så kjapt at hele meg har glemt å stille klokka mi. Blablabla, ok, fort, Lars. Klokke. Der, nå er vi i gang. Ok. La oss drepe denne ting. Den er skikkelig knipset på skulder lysskapningen. Det vi har oppdaget er at han skyter piler. Disse pilene er mye bedre enn mine piler. Et lite helvete å unngå. Men han teleporterer seg mellom noen av skuddene. Og når han ikke har lyset, så er han en vanlig gutt, ser det ut som. Og når det skjer, så mistenker jeg at jeg kan ta og drepe han til døde. Men kom igjen. Sånn som det, så må jeg bare ha en tilgjengelig. Ikke stå for den ærme. I de to episodene som du ikke har sett, har det rett og slett bare gått ut på det her. Kom igjen. Ja. Det er et episk oppgjør på den tørre nevene der. Nei. Ok, hvis han får klå i begge pilene, så er jeg ferdig. Du kan ikke la det skje, Lars. Du må konsentrere deg. Kom igjen. Litt sånn behind the scenes trivia. Jeg spiller inn det her helt på starten av dagen. Jeg har så vidt fått meg litt frokost. Fikk litt kaffe. Får meg litt mer kaffe, tenker jeg. Kaffe. Denne episoden er ikke sponset av noen. Så da er dette start. Ok. Dette er starten på min dag. Det er greit. Vi har kommet hit. Vi står overfor et stort episk oppgave mot The Soul. Image of the Titan Soul. Høres så ut som et sånn 80-hårmetall-album. Ja. Then you see the image of the Titan Soul. The image of the soul and bow. Bright wheels are shining out. You are powerless to resist. Guitar solo! Sounds
Som du kanskje hører, så en musikalsk begavelse av det helt, helt sjelden. Det langt imellom fortsatt med mitt musikalske far. Og takk for lov for det. Kom igjen. Men ja, hva nytt og spennende har skjedd siden sist. Som bortsett at jeg dør masse. Har blitt kjent med, men jeg har oppdaget masse nye norske YouTubere. Det fantastisk. Mjøskara-nettverket blitt litt grann, større. Det jo både jeg og Stian, og etter hvert flere også, som slinger seg med. Sleng deg gjerne med du også. Gjerne om du bor i Mjøsområdet. Lag noen Let's Plays, som du kan se, så ligger nivået på production versus veldig lavt. Det lavtarsken Let's Play på sitt beste. Det du trenger flaps. Resten egentlig nok så gratis, unntatt spillene du spiller da. Du spiller spill som koster penger, så betaler deg, kjøper deg. Nei. Det var litt Dragon Ball Z-blikk der. Det min pil, ja! Ok. Men ja. Don't pirate games. Don't be that guy. Ja, det jo et veldig aktivt norsk YouTube-miljø. Nei. Ok. Lars, nå holder du kjeften din litt, og så konsentrerer du deg om å spille. Dette et utrolig kul arena. Du physically incapable of shutting up. The Titan Soul will be mine. Jeg vet at dette spillet teller antall dødsfall. Jeg skal ikke si hvor mange ganger jeg har dødd forløpig spillet. Men det relativt mange. Jeg trodde feil. Jeg innbiller meg at jeg har dødd veldig, veldig mange ganger. Skriv gjerne i kommentarene hvor mange ganger tror du jeg har dødd. Kom igjen, Lars. Nei. Fokus. Drapsmaskinen-modus. Altså at jeg skulle være drapsmaskinen, da. Ok, kom igjen. Dette får vi til. Jeg har drept alle dine forgjengere. Jeg skal drepe deg også. Jeg har drept meg selv. Det er en god start, siden du er en ond klon av meg. Og jeg er i stand til å drepe meg. Så betyr det at jeg er teknisk sett også i stand til å drepe deg. Hvis du egentlig bare en ond klon av meg, kan du ikke da henge og være venner? Jeg skjønner at du en ond klon, men du må da ha gode dager for det. Altså, jeg er en god person, ish, men jeg har fryktelig dårlige dager. Du som en ond person må da ha gode dager. Det betyr at om barn Lars kunne jo hengt sammen en gang i natt. Tatt en pizza en gang i morgen, eller er vi nødt til å slåss? Må alltid hjemme vold. Ja. Den er min. Takk. Nei. Ikke gå for nærme, Lars. Du må ikke gå for nærme. Okay.
Der, og... Ok, vi må få han til å bevege seg I en retning jeg kan forutse. Det kan også manipulere hans bevegelser. Fordi han teleporterer ut av lyset. Hypotesen at han sårbar. La oss få han til å gjøre dette på en måte som fordelaktig for meg. Kan jeg forutse når han teleporterer? La oss prøve å telle tiden fra når han skyter til når han begynner å teleportere bort til bilen når han skyter. Og så dapper han rundt, og så teleporterer han med det. Og så suger han til seg bilen. Der teleporterer han ikke helt. Lars! Du ubrukelig så tidlig om morgenen. Helt ubrukelig. Og teknisk sett, hvis jeg ikke var relativt ubrukelig, så hadde jeg ikke sittet her og lagde Let's Plays hver eneste dag. Ikke at man må være ubrukelig for å lage Let's Plays. Langt derifra. Og du har faktisk mye bedre Let's Plays om man ikke ubrukelig. Men det ubrukeligheten gir meg fritiden. Det selvfølgelig en selektiv ubrukelighet. Den kan slås ved hjelp av katt. Og iblant litt medisinering. Kom igjen. Kom igjen. Nei. Nei. Åh. Kan du velge hva som drepte meg? Var det pilen, eller var det strømmen? Greit, ok. Den første må bare overleve, så etter det så begynner han å gjøre sin ting. Nå. Sånn. Hent en pil. Nå. Det greit at du skal være snill med folk, Lars. Du trenger ikke drepe deg selv for å være snill med folk og drepe deg. Et steg og grensen for snillismen, også for deg. Ok. Kom igjen, din lys faen. Skal klikke ut den sikringen en gang fra alle. For en bounce! Det var teit at jeg døde, men det var mad skills. Back in the day, når jeg spilte Halo 3, så kan du... Kan man bounce men skudd av skråvegger. Og jeg pleier å gjøre det hele tiden, fordi de få gangene vi faktisk klarer å drepe dem, kan du siden av korridorer og den type ting. Med det, så ser det så forbannet awesome ut. Så en av 50 ganger, så ser det fantastisk awesome ut. Resten av gangene så bare kaster på ammunisjon, men de ene gangene, så det sånn, holy shit! Epic skills! Men skills jo ikke hva du får til unntaksvis. Skills din average. De alle fantastiske I veldig korte perioder en sjelden gang. Men å være tilnærmet fantastisk on average, det der nøkkelen til suksess ligger. The more you know! Nei! Nei! Og dette her må være siste bossen. Med at den heter Image of the Titans, The Soul. On the Iron Tower, in a stormy night, two bitter souls are locked in a fight. Yeah! Decapitation! Come on. Det hjelper å rulle, Lars. Kjenner du den knappen, Lars? Den bruker til å rulle. Sånn. Focus mode. Det der var jo ikke focus mode, Lars. Det var det motsatt av focus mode. Men vi I gang. Her går det til å satte på at alt har gått helt greit denne gangen. For dere så det her min første episode på Kronoskapningen. For meg så det min tredje
Og det gjør det jo bare mer pinlig at jeg dør så fryktelig mye på han. La oss skylle på alt som kan skylles på. Jeg har nettopp stått opp, jeg har ikke fått meg kaffe. Jeg har vondt fingrene, spillet lagda. Tastaturen mitt er gammelt. Det var ikke meg, det var broren min. Er det noe mer da? Ikke det? Gjør et siste forsøk. Vi ser om det kommer på noen flere gode unnskyldninger til i morgen. Men ja, nei, det er... ikke la min skyting og min klæring stå i veien av Parkinson's, det er et fantastisk spill. Om du ikke har lyst til å kjøpe det for fullpris, så kjøp den at det er på tilbud eller noe. Fordi det er vanskelig, men det er ikke så vanskelig som jeg får det til å se ut som. Du vet hvem jeg snakker til. Du, ja. Uansett, vi prates i morgen i en ny episode av Hammelars. Hvis det ikke har vært lyd fra spillet i hele denne episoden, så er det flere takk av samme feil en gang til, og først oppdaget det nå, og tenkte fuck it! Fuck it up it! Uansett. Vi prates i morgen. Ta vare på dere selv. Catchphrasen er tilbake. Ha det bra! Det her er alt for mye babbling på starten av videoen. Åh.